Ja, jeg fikk den der når jeg begynte å sykle. Jeg var at når jeg begynte å sykle når jeg var 9 år, at det må du tenke deg godt om. Vil du dette her, da? Nei, men se her! Oi, det er ikke mulig til. Er det mulig? Sykeste jeg har sett. Oi. Da må du neutralisere, og så må du gi dem den avstanden de hadde. Er det noen som har tatt noe tid, eller? Ja, jeg skal i alle fall klare å ta noe tid. Men det er jo greit, det var noen 20 sekunder. Ja. La oss si det var snæve 30, 28 sekunder. Der var det politimotorsykkelen som fikk en liten velt. Ja, her var det dramatikk. Dette er det snåleste vi har opplevd, dette her med jernbaneoverganger. Oi, hvor er båten den? Det kommer en båt! Det må da gjøre det! Ja, Monica, det var jo en som vant... Jeg tror det var Paris-Roubaix eller Flandern rundt et av de store rittene der i herreklassen. Ja. Det kom tog, det stoppet, men han var smart. Han tok sykkelen på nakken, gikk gjennom toget, fortsatte å sykle og fikk et stort forsprang. Å Gud, da har du snakket om å være kreativ da. Men her er det jo noen som ikke har snakket sammen. Ja. Altså, det er jo en klatsjebru dette her. Men hvis det er en eller annen turist som har bestilt time for å komme seg opp i Glomma... Det skal det jo ikke skje. Ja. Det hender jo at det er litt noen som er... Nei, se her, vet du hva? Det der. Det er helt katastrofe. Det er ikke mulig. Jeg må ærlig innrømme, jeg vet ikke hvordan det fungerer med å bukke tid for å få åpnet broa. Du ser jo, han har litt høy mass, han kommer ikke under. Han står og filmer også, han da. Litt godt. Ja, for sikkert skyld. Ja. Skal vi se, hvis vi klarer å få filmet akter på den seilbåten, hva den heter, så kommer vi i hvert fall. Oi. Der går brua opp. Ja. Ikke bevurlig. Det er jo sånn at på Hvaler, så helt ytterst på Skjæran, så nettet sånn fra halvveis ut på Hvalerøyene er litt dårlig, det er jo gammelt nett. Så det hender det er noen som ikke har lest helt kartet, og kommer med store seilbåter og drar ned strømledninger. Og da er vi uten strøm en hel dag. Det er veldig bra for alle Kiwi-butikker, og alle matkoop og de som har frysedisker og sånn. Så da blir det ganske bløtt og fint, kan du si. Oi. Ja. Nei, vi har jo hatt en sånn runde. Det er noen år siden vi hadde det i TV2, men da kjørte vi en sånn promogreie hvor vi sa jeg har opplevd mye med TV2. Og det har jo, må jeg si, at det går inn i den rekken der. Da Kråkerøybrua ble blokkert for Ladies Tour of Norway. 5 kilometer før mål. Det er bra det ikke er en syklist på toppen av den brua der nå da. Som henger der. Ja, hva hadde du gjort hvis noen hadde kommet over, da? Så gikk den opp? Nei, det skal jo ikke skje. Den bommen skal vel gå ned før noen... Det tar såpass lang tid før den går opp. Ja, men jeg tenkte hvis de fikk komme forbi sperringene før de sperringene gikk ned, da. Ja, med feltet? Med de rytterne foran, ja. Ja. Ja, det er jo interessant. For å få fart på den der båten din og komme deg gjennom. Nei, men se her. Kjempevellykket, dere. Hva står det bak der? Han må ha feil flagg bak der. Det burde jo vært en svenske, det greiene der. Nei, nå er det... Men det som da skal skje nå, hvis ikke vi... Ja, her er noen som skriver at åpningen har altså faste tider på den broa. 2 ganger i døgnet. Det er Christer Markgren som skriver det på Twitter. Men det har vært lenge klart når det skulle være målgang på denne etappen, og hvilket tidsrom det skulle kjøres runder. Så, nå tenker jeg det planlegges godt i det feltet der, ja. Nå snakkes det litt sikkert taktikk, og folk lurer litt på hva de skal gjøre, kanskje. Mest sannsynligvis veldig hva de skal gjøre nå. Det som i hvert fall er helt klart, er at Ladies Tour of Norway kommer til å få bra med publisitet på diverse medier utover kvelden. Med disse bildene her, når broa over til Kråkerøya ble stengt. Den verste broa, åpner den seg, eller? Verste broa, mener jeg? Ja, absolutt. Så nå må de kjappe seg, da. Ja. Så treffer jo han fyren litt lenger opp i Vesterelva. Eller ned. Ja, nei, nå skal de jo bare... Ja, ja, det gjør de vel, faktisk.
Jeg er spent på hva dommerne gjør her nå, eller kommissærene. Det er selvfølgelig verste broa, det. Ja, det er verste broa, men du plasserer jo den andre Kråkerøybroa. Den har, skal du ikke ha flere ganger. Nei, den for det er jo etter morgen. Ja, for det er sånn direkte tenkegang, vet du. Det er ikke alltid like greit når det skjer så mye. Nei, dette viser hvor komplisert det er å arrangere, men jeg er litt opptatt av fleksibilitet. Det tar ikke mange minutter å få et sykkelfelt over en sånn bru. Der har vi Fredrikstad Stadion. Jeg blandet de to broene. Ja, ja. Men som Christer Markgren skriver her, veivesenet er i veien. Fredrikstad kommune åpner broa. Snakke sammen! Ja. Det er lørdag, vet du. Det må være en sender og en mottaker, da, jeg har skjønt. For å forstå den kommunikasjonen. Oi, oi, oi. Men de fire som da hadde en luke, de skal jo nå i utgangspunktet sendes av gårde med den differansen de hadde i det de fikk bommen i nesa. Det skal vi. For å være helt ærlig, så håper jeg det bruddet går inn. Det fortjener de jentene. Ja, absolutt. Det gjør noe med å stå og plutselig stoppe sånn, altså. Og skal du sette i gang igjen, og beina blir litt stive, og det... Ja, nei, det... Ja, det er ikke noe særlig dette her, altså. Nei, det er ikke noe synd. Og nå vet jeg at... Ritt-organisasjonen river seg håret, og hvordan kunne dette skje? Roy Moberg med, la oss si Svigersen, selv om de ikke er gift. Emilie Moberg og Sondre Sørtveit. Sondre Sørtveit som da sitter i rittbilen. Det kan jo kjapt være at linken ligger litt senere. De har gitt beskjed, og så er det noen som ikke har følt opp her, kanskje? Jeg vet ikke. Få høre, Ingrid, du står med Roy Moberg. Står sammen med Roy Moberg, det helt riktig. Dette gikk ikke helt etter planen, Roy. Nei, det kan du virkelig si. Dette er jo et sjokk for alle sammen. Jeg har vel ikke noen kommentar enn at dette er jo tragisk for alle som er involvert. Her har vi jobbet knallhardt og har hatt kontroll på det meste. Men hva som er den reelle årsaken til at slik kan skje, det har jeg ingen kommentar til nå. Dette må vi jo se nærmere på. Dette skal jo strengt at det ikke kunne skje. Nei, dette skal ikke skje. Definitivt ikke. Så hva som har gått feil her, jeg tror ikke jeg skal spekulere i det. Det blir feil nå, men dette må vi komme til bunns i og få en logisk forklaring på. Hvordan går du videre med dette nå da? Nei, det er jo dommerne som avgjør det nå. Nå ser jeg at nå har de startet ritt igjen, og de reglene til vei, så langt jeg kan forstå, så er det jo at det bruddet som var foran, de slipper seg av gårde på samme da, tidsdifferanse. Som når dette inntraff. Da starter vi alle på likt fare på Eira. Ja vel, så det er det slik jeg har valgt å gjøre det. Ja. Da får jeg bare overlate det til dommeren og bestemme hvordan det løpet skal kjøres. Det blir også bare spekulasjoner fra min side å mene noe om nå. Så, men det er veldig trist. Jeg må jo beklage at dette har skjedd. Jeg må jo si at jeg er ganske emosjonell når sånt skjer. Det satt meg rett ut, rett og slett. Ja. Utrolig kjipt for alle de involverte tilbake til deg, Christian. Ja, og jeg må jo si at jeg føler med Roy Moberg og organisasjonen hans og arrangøren. Alt har gått som hakka møkk her, strålende arrangement. Og så får de da en klaffebru rett i panna. Vi får...